Hallo! Sander, jo. Vent litt, bare stå opp en gang. Ok. Vi skal sitte sammen et nytt skateboard. Nei. Hvor mat på nye brett levert på skateparken? Ja. Man er ikke her da, altså. Satan, hvor mye. Ikke krøver, han kommer til å dreve det skitt. Åh, ja! Åh, så for meg! Sitter jeg ned på det. Størrelsen her er 8... Jeg tror det var 8,5. 8,25. Ok. Åh, det er her trøkstene som skal være i. Nei, skoeske. Ja, en skoeske. Det, mykheten er 78A, så det skal være myk, og størrelsen er 54. Så, det var mye mindre enn jeg forventet, det var... Se! Jeg bare, når en gang jeg så det på nettsiden, bare som, åh, det var fint, det var jo sykt fint. Så her er liksom serien der, som mange forskjellige, så det er den jeg har. Det jeg grudde meg mest til, det er griptapen, men han har gjort det mange ganger, så det hadde vært digg hvis han kunne hjelpe på. Og jeg elsker grafikken, da, så jeg tapet. Ja, ja. Nei, jeg sa du skulle være forsiktig. Ja. Så lett det ut. Så trøksene er jo tøndertrøks. De har virkelig tatt seg bry å pakke sammen alt dette. Det er vel akkurat de samme som du har, bare at de er crow. Åh, jeg likte den, se. Det er sånn ting. Men det må vi jo ha, da. Du stod fuck off på noen. Hvorfor det? Jeg har ikke peiling. Men, husker du skruer? Nei. Jeg kunne sikkert ha gitt mer informasjon som trøksene, men jeg har ikke så mye mer enn at det er lette og trøks. Et sønder trøks. Du må lukke den. Trygghet først. Men du trenger ikke lukke den, ikke? Jo, trygghet først. Det tar så lang tid. Nei, trygghet først. Åh, de kulelagene var fete, det er sånn... Ja, se på kulelagene. Nice. Det ser litt nok ut. Speedy, men det er nice. Men det er nice. Jeg blør det. Er det en tom rull? Nei, det er tom. Takk. Ja, fordi det er... Jeg lager faktisk et brett på den skolen. Ja, nice. Men det blir alt for tykt at det er trøkst, og så det blir trappet på sånn. De likte det. Ok, det er grip tape nå da. De kule lagene var sykt til. Se, bare før vi tar på griptapen, se så nydelig grafikk. Det er nydelig. Sånn. Jeg hadde lyst til å ha æren. Ok. Yeah! Nå må du hjelpe meg litt da. Hvorfor? Hvorfor? Du må presse på midten. Midten? Det er sånn, det er ingen andre try, så jeg håper jo det. Åh, det ser bra ut. Det er det andre siden. Ja, bytte på lov. Det er ikke disse som er problemet. Hvorfor ikke? Det er fiksen her. Ja, litt dårlig utstått av bussene da. Ja, men vi er jo dårlig. Nå må man ikke gjøre det skikkelig hardt. Nei. Ok. Vi skal gjøre det hardt etterpå da. Gleder meg sykt til å skate det da. Fjulene her skal være mykere enn longboardfjul, og dess... Ser? Ja.
Jeg tror det skal være mykere enn de jeg har på dette her stille med. Sånn, man kan se når jeg moser det nesten. De er litt hardere. Så, ja, men da... Var det en tønn da? Helt klart. Nå har vi gjort sånn. Ja, nå har vi gjort sånn. Så skal vi kutte. Jeg suger til at du kutte. Ja, men så har vi jo denne... Hva har jeg sagt om du lukker den igjen? Nei, det var ikke meg som brukte den! Var det litt... Så, ja, det går fint. Og så drar du den her. Ja, det er vel noe alt. Skal jeg gjøre det eller? Ja, okay. Litt fint. Litt fint. Nei, det står noe skrift her. T151, så vet dere det. Det er mer enn 70, men mindre. Så, kan du se. Jeg har sykt det, for jeg setter seg så sykt fast. Det ser litt stygt ut med noen stykker, men det er bare for å få litt mykt av den som kommer. Jeg vil også putte! Kutter forresten på hans noen, eller? Det er brev, eller? Nei! Jeg har fått et brev. Det er sykt mange klistermerker. Jeg liker ikke å ta på klistermerker på brev. Hva tar jeg på klistermerker? Det var sikkert fort. Jeg bryr meg ikke så veldig. I hvert fall noen av dem. Hvor er det jeg stikker meg? Faktisk et godt tips for å få vekk det der stygge der. For å få stygge der er at du bare gnir den til dongere bukser. Hæ? Ikke gjør det da. Du må lave den her moment. Det var bra. Hva er det? Dette er jo forresten noe skateguru, hvis dere ikke har fått med det. Jeg tror veldig mange har det. Alt skate-relatert legger på en spilleliste som heter skateguru. For å ha litt system på det. Det er minimum slag, jeg vet ikke hvorfor. Problemet med å få denne ringen i. Sånn. Skal vi sette på det først? Se, de faller ikke ut. Ok, ok. Skal vi prøve å få dette her? Kan jeg gjøre det på kamera? Ok. Må vi treffe? Du vet hvordan du tar dem på. Sånn? Ja, riktig. Du må ikke det, ikke det. Sånn. Ok. Da må vi skru det fast. Ja, spennende! Ok, så nå kan du skru på denne, så kan jeg rydde. Skal du spise pizza nå? Det kan gå ut. Åja. Jeg gleder meg til å kose meg med pizza etterpå. Good done. Pimp! Se på den fine grip-tapen. Ja. Men ja, da skal vi bare filme noen skills. Så da ses vi. Hatten og røyre her. Ja. Yeah.